Takk for det. Strålende å være her. Dette er et viktig tema. Altså fordi finansielle risiko, eller risikoforståelse sett fra et finansielt perspektiv, det gir grunnlag for å prise risiko. Hvis du forstår risiko, og du kan sette en pris på den, så kan du også håndtere risiko som finansaktør. Og det gir insentiver. Det er det som styrer investeringsstrømmene. Det er det som styrer lånestrømmene. Det er det som styrer prioriteringene i privat sektor. Og det er det som i stadig større grad er med å påvirke prioriteringene i deler av offentlig sektor. Så jeg vil hevde at dagens tema, det er den ultimate kjernen i å forstå hvordan vi både skal håndtere og påvirke den utviklingen vi nå står foran. Og takk for hyggelig invitasjon og introduksjon, og i det perspektivet du trekker opp, så er det også nyttig da å ha med seg at de medlemmene som, de institusjonene som er medlemmer i Finans Norge, vel har en forvaltningskapital på ca. 6000 milliarder kroner, som da er store deler av det norske finansmarkedet, og derfor er det noe vi bruker tid på å tenke igjennom. Så er det sånn at, jeg tror som borgere, og som foreldre og som aktører, når vi hører risiko, så tenker vi at det er noe vi må unngå. Ikke sant? Er det noe som er risikabelt, så er det skummelt, og da trekker vi oss tilbake. Men i vår kontekst, så er risiko noe vi må forstå, og det er noe vi må håndtere og styre, og vi må ta beslutninger på bakgrunn av risikoen. Fordi vi har en del målsettinger om ting vi ønsker å oppnå. Vi ønsker, vi er enige, det er en av de få tingene vi er relativt enige om i Norge, er at vi skal nå ambisiøse klimamål innen 2030. Mange ønsker, og mange mener at Norge bør være et lavutslippssamfunn i 2050. Det betyr en betydelig transformasjon. Den skal vi gjennomføre, og så skal vi samtidig klare å skape nye arbeidsplasser. Antagelig et sted mellom 5 og 10.000 nye arbeidsplasser i privatsektor i året. Og vi skal gjøre det på en måte som bidrar til verdiskapning som grunnlag for finansieringen av det norske velferdssamfunnet. Norge er et av verdens beste land å bo i, men vi er også et av verdens dyreste land å drive per capita. Da må verdiskapningen per capita være høy. Så vi har tydelige målsettinger. Vi ønsker å oppnå noe. Og som Einstein sier, altså, definisjonen på galskap er å fortsette å gjøre det samme som før, og håpe på et annet resultat. Ikke sant? Så vil vi ha et annet resultat, så må vi gjøre noe annerledes. Og det å gjøre noe annerledes betyr risiko. Og hvis vi da opptrer som institusjoner, som investorer, som banker og som aktører på samme måte som vi normalt gjør som foreldre i møte med risiko, at vi da går et skritt tilbake og sier at da sitter vi hjemme i styrer, vel, da oppnår vi ikke et annet resultat. Så det som er poenget er at vi må ta risiko. Hele poenget er at vi må ta risiko. Og da er det en stor fordel at vi skjønner om hvilken risiko tar vi, hva det innebærer, og hvordan kan vi ta risiko på et intelligent sett. Og da synes jeg, altså Klimastiftelsen har jo grepet begjærlig fatt i den strukturen som Bank of England utviklet på å tenke gjennom klimarisiko i et finansielt perspektiv. Mark Carney, sentralbanksjefen i England, har blitt en veldig sterk talsmann for dette, og han har tydelig sagt at klimarisiko kan true finansiell stabilitet, og at vi står oss på å forsøke å trenge inn i og forstå de risikene vi nå møter, og han deler de tre. Den ene, det er den fysiske risikoen, og det er den som er kanskje lettest for oss å forstå, fordi vi ser den når hus blir tatt av flom og går nedover elven. Vi ser det når folk står med vann til halsen i Houston. Men underliggende så er det jo slik at risiko er to forhold. Altså risiko dekomponerer vi i sannsynlighet og konsekvens. Hvor sannsynlig er det at noe skjer? Og hva er konsekvensen hvis det skjer? Og det er jo den analysen som forsikringsselskaper har gjort til alle tider. Når man setter en forsikringspremie, hva er sannsynligheten for at bilen bulker? Og hvis han bulker, hva er den sannsynlig forventede skaden?
I stort så den analysen vi gjør når vi vurderer den fysiske risikoen. Og med våtere mildere klima, med de endringene som Kiki på en helt fremragende måte har beskrevet for oss, så øker den fysiske risikoen. Og da det tre perspektiver på det. Det ene perspektivet, det når vi forstår mer av den fysiske risikoen, da forstår vi også hvor mye det rasjonelt for oss å investere i å begrense klimaendringene. Og det regnestykket har Støren jobbet en del med, og vist at det veldig rasjonelt å investere forebyggende for å redusere klimaendringene, og dermed redusere klimarisikoen. Det andre perspektivet, det hva rasjonelt for oss som samfunn å tilpasse oss de klimaendringene som uansett kommer, og selv med 1,5 grad eller 2 grader, så blir klimaendringen til dels betydelige, og den finansielle eller den fysiske risikoen øker. Og da må vi jobbe med klimatilpassning. Vi var på et stort seminar i Sogndal i går sammen med Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, som jo systematisk forsøker å bygge mer robust lokalsamfunn, et mer robust Norge i møte med disse endringene. Så det å tenke igjennom da, hva rasjonelt av oss i å jobbe forebyggende og gjøre samfunnet vårt mer robust, den andre delen av den risikoen, og der finansnæringen veldig sterkt involvert i den diskusjonen. Og det tredje, det å forstå dynamikken. Hvor raskt går det, og hvordan kan ulike tiltak fra vår side påvirke både tempo, sannsynlighet og konsekvens. Så det ansvarsrisiko. Den nyere for mange. Den nyere for mange. Jeg tror jeg skal bare si det relativt enkelt, at det har med to hovedfaktorer å gjøre. Det ene synliggjøringen av produktansvaret, produsentansvaret. Og det andre, det i forsikringsspråket regress, altså konsekvensen av hvordan man håndterer en situasjon. Og la meg ta det første produsentansvaret. Tobaksindustrien et eksempel på en industri der produsentansvaret har blitt gjort gjeldende. Man produserer noe som påfører folk skade, og man har blitt ansvarliggjort. Man har hatt en lang rekke rettssaker mot tobaksindustrien. Et annet eksempel, det produsenter av klasebomber. Oljefondet, Storebrand og andre investorer sier at vi gjør produsentansvaret gjeldende overfor produsenter av klasevåpen. Vi påstår ikke at det produsenten som slipper disse bombene og skaper død og fordervelse, men produsentens arbeid en forutsetning for at bomben kan slippes, og ergo så blir de ekskludert fra investeringsuniverset. Det produsentansvar. Sett fra finansnæringens ståsted, så ser vi at vi i økende grad blir stilt til ansvar for det faktum at vår aktivitet en forutsetning for at stort sett det meste skjer. Og da har det to risikoer. Det ene renommerisiko, at man blir ansvarliggjort fordi man medvirker til, og det kan gjøre at kunder, regulatorer og andre henger i en svært ubehagelig lavestolk. Men det som sannsynligvis kommer i stadig større grad vil også være litigation, altså et finansielt ansvar, et økonomisk ansvar, fordi man har vært med å finansiere noe som har ført til noe. Vi ikke der ennå, men det det Karin påpeker. Jeg enig i at det noe vi må være forberedt på. Det ansvarsrisikoen. Den andre delen, det som går på regress, det tenk dere at vi har sagt til en kommune at hvis dere bygger et boligfelt nede i denne byra, så må dere dimensjonere, på bakgrunn av våre tall, så må dere dimensjonere rørene 3 ganger så mye som det dere har gjort historisk. Så bygger de det boligfeltet nede i den myra, og de dimensjonerer på vanlig måte, og hører ikke på råd, og så kommer flommen. Skal de ikke ansvarliggjøres i forhold til den beslutningen? I stadig større grad så blir de ansvarliggjort. Og ultimately så vil vi kunne komme dit, hvor man ikke villig til å gi forsikring i den type tilfeller. Så ansvarsrisiko kommer til å bli en økende problemstilling som vi må være bevisst på. Det tredje overgangsrisikoen. Og den som det har blitt brukt mye tid på her, det jo stranded assets. Ikke sant? Altså at litt den der tenkningen at steinalderen slutta ikke fordi vi gikk tom for stein, men det var fordi det ble introdusert nye teknologier som var mer effektive. Oljealderen går ikke tom fordi vi går tom for olje, men fordi det innføres nye teknologier som mer effektive. Ikke sant? Så det den ene delen av overgangsrisikoen. Men på stort sett alle områder så vil vi se vinnerteknologier og taperteknologier. Og derfor vil vi se vinnerselskaper og taperselskaper
vil vi sannsynligvis også se vinnerregioner og taperregioner. Noen av oss mener jo at Trump gjør The Rust Belt en bjørnetjeneste ved å forsinke den nødvendige omstillingen som skal komme i kullregionene i Amerika, for eksempel. Så overgangsrisiko går på både teknologi, forretningsmodeller og verdien av aktiva. Og dette er jo det finansnæringen gjør. Altså hvis du skal skrelle den der løken som er finansnæringen med liksom og prøve å finne en ultimat kjerne. Hva er den ultimate kjernen i all aktivitet i finans? Jo, det er å forstå risikoen og prise risikoen. Det gjør vi som investor. Norske institusjonelle investorer har 1300 milliarder kroner til forvaltning. Hver dag, hver time, så gjør man en vurdering av kontantstrømmen i den virksomheten man investerer i. Man forsøker å forstå hva er det som påvirker den kontantstrømmen, hva er risikoen for at den blir lavere, eller muligheten for at den blir høyere enn det vi har forventet. Og da setter vi en risikopremie når vi nediskonterer den kontantstrømmen, og så får vi der en nåverdi av den kontantstrømmen. Så enkelt er det. Og hvis man da ser at man har investert i et selskap som er avhengig, da skal det litt langt fra oss, som er avhengig av vann i Egypt, så er det jo så innmari teilt å ta inn i den betraktningen at Egypt kommer til å mangle 20 milliarder kubikkmeter vann i forhold til behovet i 2020. Ikke sant? Så det, vann kommer enten til å bli en flaskehalsressurs, eller det kommer til å få en kostnad som de ikke har hatt, høyere kostnader enn de har hatt historisk. Det påvirker kontantstrømmen, det påvirker verdien av kontantstrømmen, og det påvirker selskapet. Så det er investeringsrisiko og avkastning, akkurat det samme på kreditrisiko. Når bankens kreditkomitee sitter og gjør en vurdering, så gjør de en vurdering av hva er sannsynligheten for at den som låner pengene er i stand til å betale tilbake. Og det vil da være avhengig av at man har en forretningsmodell som er bærekraftig i ordets rette forstand. At den er robust i forhold til samfunnsmessige endringer. Og når vi da står foran klimaendringer som påvirker en lang rekke faktorer som grunnlag for den virksomhetens kontantstrøm, så må i stadig større grad bankenes kreditkomiteer ta dette inn i sine kreditvurderinger. Der er det mange banker som har begynt, det er få som har kommet langt. Som låntaker så må man legge til grunn at dette blir stadig, et stadig viktigere tema. Og vi ser at aktører som KKR jo gjør disse bærekrafts-due diligensen sammen med en finansiell og en juridisk due diligence når vi da foretar investeringer i relevante selskaper. Det tredje, det går jo på forsikringssiden, ikke sant? Og det er, og det er veldig koblet til det jeg snakket om i sted, den fysiske delen av risikoen, og setter riktig pris på forsikringen. Og det betyr at hvis man da investerer forebyggende, og man opptrer rasjonelt, så skal man ta en lavere forsikringspris enn hvis man åpner irrasjonelt og gir blaffen i forebygging. Og gjennom det så er det også sånn at forsikringspriser, finansielle risikopriser, har sterke insentiver både til å opptre rasjonelt, men også et sterkt insentiv til å prioritere forebygging. På bedriftsnivå, tenk dere at dere sitter i styret i en virksomhet, så opplever dere da at dette ikke bare er et absolutt bilde, men det er også et veldig dynamisk bilde. Fordi etter hvert som klimarisiko blir synligere og tydeligere, så påvirker det stadig flere av de strategiske parametrene som dere som styre er satt til å forvalte. Det tydeligste eksempelet er kanskje endret konsumentatferd. Tenk dere bare elbiler i Norge, tenk dere at vi sitter i styret i en bilprodusent. Noen styrer i noen bilprodusenter blir helt tatt på sengen over kraften og farten i endringen i konsumentatferden, hvor man i løpet av 6 måneder fikk en elektrisk bil som den mest solgte bilen i et av verdens mest avanserte land. Andre sa at nå, det er nå det kommer. Vi er forberedt, vi har tenkt igjennom dette, så nå er vi klare til å eksekute på våre planer. Men i dag så er det ingen styrer med i noen bilprodusent med respekt for seg selv, som ikke har fanget opp disse signalene og har en klar strategi for det. Så endret konsumentatferd er en strategisk risiko. Rammebetingelser. Altså de av dere som har en løpende dialog med nasjonale og internasjonale myndigheter har jo antagelig observert det samme som meg, at det er ikke én lovgivningsprosess på ett område
av samfunnet som ikke på en eller annen måte nå involverer klima og klimarisiko. Så utvikling av rammebetingelser vil i stor grad bli påvirket av samfunnets forståelse av klimarisiko, og derfor er endrede rammebetingelser er en viktig risikofaktor. Så er cost of capital det jeg snakket om i sted, dette med både som investor, som bank og som forsikringsgiver, så vil disse resonemangene i stadig større grad være med å påvirke prisingen. Hvis man da som styre eller som ledelse eller virksomhet stikker hodet i sanden og håper det går over, så er det også skummelt altså. Det kan man tenke på grunn av det gjør det ikke, så dette må man forstå. Og det neste det er endringer i pris på råvarer, både som en konsekvens av de risikene som er der, men også som en konsekvens av at veldig mange viktige råvarer er i ferd med å bli overutnyttet. Og summen av dette, det er en økt kompleksitet i risikovurderingen. Og da må man som selskap bestemme seg, skal vi prøve å forstå disse risikoene og gå et skritt frem? Eller skal vi bare konstatere at dette skjønner vi ikke noe av, og gå et skritt tilbake? Det siste er en veldig farlig strategi. Og så har jeg bare lyst til å si en ting, at som helt til slutt, fordi det er litt inspirert av gårdsdagen. Vi fikk en NOU i Norge i desember i 2015, som var veldig, veldig god, som gikk på overvannsproblematikken. Hvordan vi som samfunn skal forebygge og håndtere de endringene som kommer som en følge av våtere og villere vær. Dessverre så har den har modnet godt i skuffen. Det har ikke skjedd så innmari mye med den. Og det er et felles ansvar for å begynne å ta fatt i dette. Det er et eksempel på, etter mitt skjønn, at dette ikke bare er på investornivå og på bedriftsnivå, men også på samfunnsnivå. Og avslutningsvis, the more we invest with foresight, the less we regret it insight. Det er et utmerket oppsummering av det. Takk for oppmerksomheten. Og det å gjøre noen en bjørnetjeneste, kan det tenkes at man er i ferd med å gjøre noe av det samme i Norge også? Med de nye konsesjonsrundene, altså hvis man setter litt på spissen. Ja, altså, jeg tror du gjør. Ja, da, nei, altså, jeg tror hvis jeg skal ta svaret litt generelt utenfor olje først, og så kan jeg kommentere på oljen etterpå, så har det vært et spørsmål om hvor mye skal Norge kjøpe av reduksjoner i utlandet, og hvor mye skal vi ta i Norge. Ikke sant? Fordi vi har penger, så vi kan bruke penger til å kjøpe utslippsreduksjoner ute. Der er det noen av oss som har argumentert ganske sterkt for at det vil være bra for norsk næringsliv å ha høye ambisjoner om nasjonale utslippskutt. Høye ambisjoner at vi skal ta mye av de 40% hjemme. Fordi ved å kjøpe oss en avlatt gjennom å kjøpe utslippsreduksjoner ute, så utsetter vi bare en helt nødvendig transformasjon. Ved å ha høye ambisjoner i Norge, så tvinger vi oss selv til å foreta den transformasjonen nå. Og hva betyr det egentlig? Jo, vi gir større rom for nye teknologier raskere. Vi gir større insentiver til å ta de riktige beslutningene i styrerommene raskere. Og gjennom det så bygger vi etter mitt skjønn et mer konkurransedyktig næringsliv, som vil klare seg bedre etter 2030. Det å nå kjøpe oss en momentperiode, det tror ikke jeg er så smart. Så det er det store, og når det gjelder olje, det som etter mitt skjønn er åpenbart, er at Shell nå snakker om at vi kanskje når peak oil i 2025. Ikke sant? Altså at etterspørselsveksten på olje flater ut og begynner å gå ned igjen fra 2025. Og Norge er eksponert som eier av Statoil, eier av statsdirekte økonomiske engasjement. Vi har et skattesystem som vi har som en viktig inntektskilde, og vi bidrar til å finansiere leting, så bør vi tenke igjennom etterspørselsrisikoen og hvordan påvirker den risikoprofilen for Norge. Så har jeg vært ganske fantastisk med ikke å konkludere, fordi jeg tror det viktige nå er å si at det er en diskusjon som fortjener å tas. Så registrerer jeg at det er en del som sier at det er en diskusjon som vi ikke behøver å ta, og fra et finansielt perspektiv, så er det litt rart. Men den er lett å ta etter valget kanskje, men et spørsmål til slutt. For finansnæringen har jo de siste årene vært mer opptatt av etikk enn før, sånn som jeg oppfatter det i hvert fall, og rent etisk sett. Kan man da i 2017 legge til grunn for utlån og investeringsbeslutning i for eksempel petroleumsnæringen og andre, at fremtidig etterspørsel etter olje og gass blir så høy at verden helt sikkert ikke når målene i Parisavtalen? Altså, det som er noe av problemet når man går inn og diskuterer etikk og moral, det er at det er veldig lett å
det veldig lett å falle ned i sånne grøftekanter. At tingene blir veldig absolutt, det blir veldig enten eller. Og her det, samtidig så vet vi at i praksis så det avveier mellom ulike hensyn som leder frem til beslutningen. Så det perspektivet jeg tror vi skal ha på det, det at dette et hensyn som kommer til å være tyngre. Og da man klok hvis man lar det være tyngre i investeringsbeslutningene. Betyr det at man skal gå fra den ene ytterkanten hvor det tut og kjøre full fart, og over i den andre ytterkanten hvor man drar alle brekkene samtidig? Det vil være helt katastrofalt samfunnsmessig. Ikke sant? Så man må tenke igjennom dette. Og så jo nettopp den der overgangsrisikoen som Mark Carney påpekker. Det jo det han sier i realiteten at vår evne til å styre den overgangen, det det som avgjørende. Og da det på den ene siden helt galt, etter mitt skjønt å si på hodet sammen med land som ingenting. Altså det ikke en god måte å styre en overgangsrisiko på. Og så det like galt på den andre siden å bli vettskremt og dra på alle håndbrekkene samtidig, for da får man slett og vanlig i grøfta. Det ikke det. Derfor må vi sette hverandre i stedet og ta de diskusjonene som vi inviteres til å ta i år. Er det noen som har spørsmål nå? Da tar vi ett spørsmål. Du må reise deg opp og så komme hit, og du må fortelle hvem du og så får du ikke mikrofonen. Får du bare kort? Ja, det veldig kort spørsmål. Jeg har også veldig bra foredrag som viser at Norge har møtt langt, Norge og Norsk Finansen har møtt langt i forståelse av dette her. Så mitt spørsmål til deg, jeg har vært i EU og hørt på lignende foredrag, og jeg føler at de kommer til kortere mange land. Så hvor står internasjonale finansnæringen? Er det et europeisk fenomen? Hva er det? Det er et veldig spennende spørsmål. Det jo litt, faktisk er det litt sånn som å spørre, norske fotballspillere gode til å score i mål? Og ja, det noen av dem som dritmål, altså. Og så det noen som ikke har skårt mål på ganske mange år. Og litt sånn det i finansnæringen også. Ja, det jo det også. Fordi hvis du ser ut i Europa, hva er testen på Aviva? Ikke sant? Ligger helt i fremste rekke. Aviva et stort liv- og pensjonsselskap, men ja, det fremdeles veldig mange som ikke har startet arbeidet. Det generelle bildet, det at hvis du ser på antall medlemmer nå i UN3, altså som har signert på Principles for Responsible Investment, som startet for kun få år siden, så det nå snart 70 000 milliarder dollar som har signert på det. Så det veldig sterke krefter, og det en helt enveiskjørt data, det blir mer og ikke mindre. Det også sterke fagmiljøer, for eksempel rundt Cambridge-miljøet som har jobbet systematisk med dette lenge, og som har kommet svært, svært langt. Men når jeg ser på dette i en europeisk kontekst, så et av de spennende, mest spennende klusterne, der hvor flest aktører har et faglig godt grunnlag, finner vi faktisk i Norge og Norden. Så dette et område der vi kan bygge forskjell. Vi ser også det Kristian holder på med grønne obligasjoner. Det blir mer, altså. Dette en enveiskjørt gate. Vi ligger langt fremme, og la oss forsøke å utnytte det til å skape muligheter fremover. Applaus til Ida Karlsson.